Han skulle jo vært skreint av øret, du kutt den her. Nei! Fitte! Goddammit. Everything is gonna be alright. I hope so. Åh! Nei! What the sucker? Jeg har lært å holde kontroll I disse dumpene. Funker jævlig bra. For det liksom... Okay. Jeg ventet for å si noe for tidlig, og så bare... Nei.